Yes, det var jo takk for invitasjonen, og takk for at det var så mange som ville komme og høre på etter bare 20 minutters forsinkelse. Det greit. Temaet i dag som det står her, oppsterk og infrastruktur kode i UH-sektoren. Altså nå dette egentlig et veldig, veldig stort tema, som både, altså både politikk og det teknikk. Jeg skal prøve å være litt overordnet, så får dere heller stille spørsmål, så da vil jeg jo etter hvert oppdage om det det tekniske, eller politiske, eller organisatoriske dere interessert i. Jeg heter Tor Ledere, jeg jobber med IT-avdelingen på Universitetet Bergen. Jeg jobber med veldig mye rart der opp gjennom tidene, med veldig mange rare plattformer, med veldig mange rare mennesker, rare brukere. Men siste året så har jeg vært lånt ut til noe som heter UH-skiprosjekt, og mer spesifikt UH-IAAS, eller infrastruktur som tjeneste. Så hva dette prosjektet? Vi et underbruk, et underprosjekt av et nasjonalt prosjekt som heter UH-skiprosjektet, som noe som Uninett, det vil si den nasjonale leverandør av nettjenester, og etter hvert som tid har gått veldig, veldig mye annet, til hele UH-sektoren. Og UH-sektoren da universitets- og høyskolesektoren, for de som usikre. Så selv om det Uninett som på en måte eier prosjektet, så det i praksis de fire breddeuniversitetene, eller The Real Universities, Bergen, Oslo, Trondheim, Tromsø, som eier dette prosjektet. Nå står det med administrativ støtte fra Uninett. Nå kan vi jo diskutere hvilken grad de gir oss denne administrative støtten, men det noe det står. Så hva en sånn her IAS, eller Infrastructure as a Service, infrastruktur som tjeneste? Mange definisjoner. Jeg fant denne her på internett, og jeg fant ut at det var immer slitsom å oversette. Infrastructure as a Service is a form of cloud computing that provides virtualized computing resources over the internet. Det var egentlig en ganske ok definisjon, men det mangler mye i den definisjonen. Det ganske mye mer med den type infrastruktur-skytjenester. Det mer enn bare virtuelle maskiner. Det egentlig helt nye måter å konsumere infrastrukturressurser på, kontra måten man tradisjonelt har konsumert på. Men jeg kommer tilbake til mye av dette her. Hovedsakelig så det egentlig ikke mer enn lagring, nettverk og computing-ressurser i en sånn infrastrukturtjeneste. Det i hvert fall som folk vil oppfatte det. Det klart, i bak så ligger det en del mer. Så hvorfor en sånn tjeneste interessant? Altså hvorfor vil man ha en infrastrukturtjeneste? Altså nå har vi jo i årtier hatt datamaskiner og servere og klienter og lagring, nettverk. Hva det som gjør en infrastrukturtjeneste interessant i det hele tatt? Nå har jeg finnet en annen bra engelsk uttrykk. Time to market. Det ikke til å komme unna at her det jo en del, vet jeg, som jobber i det jeg kaller, vi kan kalle det tradisjonelle IT-avdelinger. Og vi har brukere. Og da det gjerne sånn at hvis brukere vil ha tilgang til maskineressurser eller andre computing-ressurser, så kan det ta forferdelig lang tid. Og vi må være så ærlige å si at på Universitetet i Bergen så det ikke alltid bedre enn en del andre steder. Og av og til så det ikke så ille, ikke sant? Altså man kan opprette en eller annen, kanskje en virtuell maskin og installere noen mellomvarer, og så folk fornøyd. Men i en del andre tilfeller så skal jo folk faktisk ha litt større prosjekter, og når du begynner å snakke om å kjøpe inn maskinvare og kjøpe inn lagring, og så
Da kan det fort gå måneder før de egentlig har, fra de har bestemt seg til at de trenger noe, til de faktisk har noe. Ja, det kan ta lang tid. Og dette eskalerer jo bare når det flere som vil ha noe. Og tro meg, på Universitetet i Bergen så det veldig mange som vil ha noe. Det veldig mange mennesker på Universitetet i Bergen. Og det, de vil veldig mange ting. Men la oss nå si, og det jo hele poenget her. La oss si at brukerne selv kunne skaffe seg disse ressursene i stedet for å spørre sin IT-avdeling. Det disse ressursene i stedet for at de gikk gjennom ledd etter ledd på en IT-avdeling der noen skal gi deg lagring, andre skal gi deg nettverk, andre skal gi deg operativsystem, og noe, andre skal gi deg mellomvare, og så videre, at dette skjer maskinelt. Der en bruker kan på forskjellige måter, da, via en webside, eller via kommandolinje, eller via et API, selv kan gi seg disse ressursene, så kan vi jo plutselig begynne å snakke sekunder og minutter i stedet for uker og måneder. Og det jo da en presumptivt annen verden enn den vi lever i dag, i hvert fall hos oss. Så da Ulinett begynte å diskutere internt for et par år siden om hva veien videre skytjenester og mange ting, og dette her begynte man da å diskutere i Ulinett, og i Ulinett så sitter jo da breddeuniversitetene og høyskolene, og man begynte å få oppfatning av at dette kunne være et behov. Man ikke helt blind for det som skjer i verden rundt seg, altså vi har jo Amazon og Microsoft Azure og mange tilbydere av den type tjenester. Og da ble det satt ned et utvalg i Ulinett som de kalte vel Nansen-utvalget eller noe sånt. Da husker jeg ikke hva de står for engang. Og sånn i offentlig sektor, og skal du ha noe IT-greier så må det hete et eller annet, det må hete sånn type SAFE eller BROM eller Nansen eller et eller annet som har et eller annet navn. Og de utarbeidet da en rapport som konkluderte med at også i UH-sektoren så har vi sannsynligvis behov for moderne IKT. Ja, veldig mye politikk i det. Jeg skal ikke si så mye om det akkurat her. Så et av poengene jo også da dette her med skalerbarhet, og det på flere mål. Det ene jo at tilbake til disse brukerne som trenger ressurser. Så det gjerne sånn hos oss nå, i alle fall hvis man for eksempel på et eller annet institutt trenger noen regneressurser som ikke er involvert i disse tungregneanleggene, så må de finne noen penger og kjøpe et eller annet. Og da får de jo for så vidt ikke noe mer enn det de investerer på stedet. Altså gitt antall maskiner, gitt antall lagring, gitt mengde lagring, og så videre. Men så kan det også være sånn at når de har brukt dette her i et år, så har de ikke nødvendigvis behov for det lenger. Men der er det fortsatt de som eier det, om det blir stående der. Men så kan det også være sånn at de plutselig får egentlig behov for mer, og så har de ikke mer penger, sitter vi der. Og det egentlig ikke bare for oss på IT-avdelingen gjør så veldig mye med det heller. For vi kan jo ikke nødvendigvis trylle frem nye maskiner og nye lagringsenheter ut av det blå. Så både brukerne og vi har jo et behov for den type, for en skalerbarhet. Det at vi skal kunne dele en infrastruktur da, kan man si. Så målet må jo være at brukerne skal ha en rask tilgang til så mye ressurser de trenger når de trenger det. Og så må de kunne frigjøre de ressursene når de ikke trenger de lenger. Så det ett mål i dette prosjektet. Og så må jo vi
som en IT-avdeling har muligheter til å kunne skalere dette her og drifte det. Så hvis nå plutselig skulle være veldig mange behov over tid, så må vi klare å lage en svær infrastruktur uten at vi knekker ryggen. Og nå burde noen ha tenkt spørsmålet, ja, men disse tjenester finnes jo. De heter jo Amazon, de heter jo Microsoft Azure og så videre, Rackspace. Så hvorfor jeg har verden, hvorfor jeg har videse verden, skulle være noe poeng at vi setter opp dette selv? Ja. Nå det sånn da, at disse her IT-direktørene på Breddeuniversitetene har bestemt at vi trenger kompetanse, og vi skal drifte infrastruktur. Og et av svaret, hvis man ikke sa at vi skulle drifte infrastruktur, og vi ikke skulle sette det opp, hva egentlig da fremtiden for infrastrukturen på disse Breddeuniversitetene? Så dette jo åpenbart et strategisk valg de har tatt for at vi som IT-avdelinger skal ha livets rett på et vis, og at dataen vi har, at de kontrollerer vi selv, at vi vet nøyaktig hvor de og ikke havner ut i en eller annen rart datacenter i Indre Mongolia eller et annet sted. Og så det dette med kunnskap, fordi, som jeg var inne på, dette med å konsumere infrastruktur, skytjenester. Det garantert mange her som har brukt det. Men det jo ikke gitt at våre primærbrukere så veldig vant til det. Og våre primærbrukere i første gang jo typisk tunge forskningsmiljøer. Da vet jeg at noen har tatt i bruk, mens andre aner egentlig ikke hva det snakk om i det hele tatt. Og hvis vi ikke har noe hjelp å tilby dem, så er det ikke sikkert de kommer i gang heller. Så dette jo da rasjonalet bak at vi skal gjøre dette selv. Som det står i invitasjonen, så har vi valgt å bruke OpenStack. Er det noe, hvem i salen skulle ha erfaring med OpenStack? Er det noen som har prøvd? Med store installasjoner eller type PackStack eller? Small 60 something racks. Ja. OpenStack er da i utgangspunktet 100% åpen kildekode og fri programvare, og det jo, ja, for oss da, som tilfeldigvis har havnet inn dette prosjektet, egentlig et argument i seg selv. Men det også det at det har opparbeidet seg en voldsom traction i verden. Altså, det har jo gått fra 0 til 100 på et par år. Nå er det jo big. Nå har jeg skrevet alle store aktører uten Microsoft. Jeg skulle fjerne uten Microsoft, for det jeg tenker meg om, så er de, til og med de er med. Fordi de ønsker at folk skal kunne deployere hypervisere i OpenStack. Så det er ikke sant det som står uten Microsoft. Selv Microsoft er med. Og da mener jeg, da må det være traction da. Så var det i kort trekk. Jeg vil kalle det et paraplyprosjekt med veldig mange underprosjekter som i sum gir det mulighet til å opprette en infrastruktur som tjeneste. Og det veldig, veldig mange underprosjekter. Nå har jeg valgt ut et par eksempler for å prøve å illustrere hva det er snakk om. Altså en compute-tjeneste og en lagringstjeneste, en nettverkstjeneste, som egentlig bare API-er og styringsmekanismer for å instruere maskinene til å kunne snakke sammen og gi deg alle disse ressursene som du da bestiller til hver tid. Og dette jo dette sånn minimum av hva man må ha for å kunne opprette en sånn infrastrukturtjeneste. Man må jo vite hvem som er hvem. Man må ha
autorisering, man må ha altså autorisering og autentisering, man må ha computing, man må ha lagring, man må ha nettverk, man må ha noen måter som brukerne kan interaktere med dette systemet på, etc. Men hva du putter under disse tjenestene, der har man jo en stor grad av valgfrihet. For eksempel i forhold til hypervisor, da, som du da vil bruke VMware E6i, eller om du har lyst til å bruke Microsoft Hyper-V, eller som vi gjør. Vi har valgt å bruke KVM Hypervisor. Og ikke bare fordi det open source, men også fordi det absolutt mest populært og mest default, skulle jeg til å si. Vi prøver jo å gjøre litt sånn den minste motsatsvei på valg av komponenter. Noen unntak som jeg kommer til. Men så da, for at en sånn tjeneste egentlig skal være robust, så må jo da ting være litt redundant, og det inkluderer da også lagring. I OpenStack så har du et lagringsprosjekt som heter Swift, som en object store. Veldig, veldig, veldig bra. Og robust. Har bare gode ord over hele verden. Vi har likevel valgt å prøve oss på Ceph, som har veldig, veldig mye traction. Nå eid av Red Hat. Red Hat hadde jo i utgangspunktet da kjøpt Gluster, som de da reklamerte veldig for at det skulle bruke i sånne OpenStack. Og så plutselig en dag så hadde de kjøpt Ceph, og så forsvant alle Gluster-reklamene rett ut av websiden deres. Merkelig det der. Så nettverkssiden har jo alltid vært noe som har vært dominert, eller dominert av aktører med veldig proprietære ting, altså det var Cisco og Juniper og så videre. Og for å unngå, eller for å klare å drifte nettverksutstyret på samme måte som vi drifter resten, så har vi landet på Cumulus Linux. Og Cumulus Linux egentlig en Debian-basert Linux-variant som du kan installere på utvalgte, helt vanlige switcher. Mange leverandører selger disse switchene. Ikke Cisco, men Dell og en del av HP og en del andre store aktører selger switcher med noe som de kaller Open Network Installer Environment. Som gjør at du kan installere ditt eget operativsystem, og der Cumulus Linux en av dem. Og her vi ikke lenger på 100% open source and free software, fordi det Cumulus Linux gjør at de tar seg betalt for en driver, rett og slett, i operativsystemet. Og hvis du skal få 10 gig non-blocking i switchene dine, så vil du gjerne ha den driven. Så da må du betale for det. Typisk da Broadcom Trident 2-chipset, som står vel i nesten mer eller mindre hver eneste 10 gig switch rundt om i verden. Men ellers, når du har disse her switchene med Cumulus Linux, så kan du bruke de samme verktøyene og metodikkene for å styre det som resten av maskinvaren din. Og det jo litt besnærende, og det jo i alle fall for oss helt nytt. Vi vant til å forholde oss til de switchene som litt mer black box, litt mer annerledes. Det gjerne derfor man har disse egne nettverksavdelingene som håndterer det også, fordi de så forbasket annerledes. Så får vi se hvordan det går. Og det andre at... Ja? Du går tilbake en slide. Kanskje har du lyst til å nevne noen fordelen du får med å bytte ut standard firmware med Cumulus i forhold til styring og sånt, hvis du kan tenke på det senere? Ja, nei, senere skal jeg snakke litt om
Puppet og den type ting, og da kan jeg komme tilbake til det. Hvis det greit. Og så prøver vi å skille, skulle jeg si. Vi prøver å få til. I utgangspunktet da, i si, vanilje og OpenStack, så vil man da typisk installere store lag 2-nett, altså alt lagt opp til at tenentene, eller altså leieboerne eller brukerne får lag 2-nett som de kan koble de virtuelle maskinene eller instansene til. Og det skaper jo egentlig veldig mye ja, kompleksitet. For det første så er altså lag 2-nett, som sikkert mange kjenner til, har noen utfordringer i forhold til skalering, men det også noen utfordringer i forhold til feilsøking og så videre. Men hvis du nå har veldig mange maskiner som skal kjøre disse instansene, og man har lag 2-nett mellom dem, så blir det veldig, veldig mye bridging og tunnelering, tror jeg. Og det vi ønsker oss, og det vi prøver å få til, er å i stedet for prøve eller kjøre noe som heter Project Calico, som et forsøk på å forenkle nettverket til instansene ved å gjøre det til et rent lag 3-nett. Det at du i stedet for å lage masse tunneler og bruer mellom alle disse compute hostene dine, sørger for å heller sette opp ruter på hver av compute hostene dine. Og så får da heller brukerne her forholde seg til IP, og alle tjenester de setter opp må forholde seg til IP. Men det veldig vanskelig å se hvorfor det skulle være problematisk for våre potensielle brukere i hvert fall. Vi klarer ikke helt å skjønne at noen skulle trenge lag 2-funksjonalitet. Så inntil noen slår seg hodet og sier at de skal ha det, så prøver vi oss på ruter på hver enkelt compute host. Det et ganske ung prosjekt, så vi vet jo egentlig ikke helt hvor bra det virker, men de sier selv nå at det virker veldig bra. De kom med versjon 1.0 for halvannen uke siden, så vi får se. Så, ja, det var jo kort om infrastruktur, tjeneste og OpenStack. Det veldig mange flere ting. Men selve prosjektet, som da heter UHIAS, det har ikke vært et, eller det er ikke, og har ikke vært et veldig, veldig klart definert prosjekt i forhold til hverken målsetninger eller krav eller noen ting. Og det som har skjedd er at hvert av breddeuniversitetene har avgitt en på papir 100% stilling. Så falt Tromsø ut ganske fort, fordi de 52% årsverkene de jobbet plutselig på helt andre steder enn det arktiske universitetet. Så de ikke med, egentlig. Og så er det da meg, og jeg har jo da prøvd å jobbe 100% uten å bli avbrutt. Så har vi da en kar i Oslo som jobber i en 50% stilling her. Og en stakkare i Trondheim som forsøksvis jobber da en 100% stilling. Og så har vi sittet på en nøytral grunn i Volda, har vi sittet da prosjektlederen som har betalt 25% av hver av de fire universitetene. Så vi kanskje 3,5 årsverk. Og ingen sitter på samme sted. Det var deltakerne. Og hver av oss er jo egentlig fra det jeg, når jeg sier tradisjonelle IT-avdelinger, så mener jeg alle den IT-avdelingen ved Universitetet i Bergen, der vi har massevis av forskjellige brukere, massevis av forskjellige behov. Og vi driver klientdrift, og vi driver servere, vi driver nettverk, vi driver lagring, vi driver liksom med alt. Og
det har vi gjort lenge. Og det bærer jo en del av tjenestetilbudet også preget, selvfølgelig. Så da vi skulle sette oss ned og jobbe sammen med folk som jobber på andre IT-avdelinger, som egentlig prinsipielt lik, men likevel en helt annen IT-avdeling. Og dette jo spørsmålet jeg får, for det viser seg jo det at folk tror at «Åja, du jobber på Universitetet i Bergen, ja, men dere jobber sikkert tett med de folka på Universitetet i Oslo og de i Trondheim og sånt». Nei, nei. Det gjør vi jo da overraskende nok overhovedet ikke, og vi har egentlig aldri jobbet sammen. Vi sitter på hver vår tur og koser oss. Så det første vi oppdaget, vi har gjort noen erkjennelser da. Det var ingen felles verktøy for noe som helst, og i hvert fall ikke på samarbeid. Fordi universitetene ikke rigget for å jobbe sammen. Og vi har jo masse brukere og forskere og sånn som jobber sammen med folk på de andre universitetene, men de kan umulig bruke våre tjenester til det. For vi har ingen. Så det var jo det første vi fant ut av da, hvordan i verden skal vi jobbe sammen. Og det det endte med var da at vår prosjektleder tok en sjefsavgjørelse at nei, vi får bruke Google-tjenester. Så det Google Hangouts og Google-kalendere, og så bruker vi da Trello. Jeg vet ikke om noen har prøvd det. Altså vi bruker masse sånne forskjellige ting som veldig sånn internett og veldig lite universitet. Og ingen av oss kan jo selvfølgelig autentisere mot våre egne tjenester. Det vil ikke gi oss tilgang til noe som helst. Så hva er det andre du oppdager da? Altså, når det første du oppdager at vi har jo ingen verktøy på samarbeid. Vi aner jo egentlig ikke hva de andre driver på med. Men det må jo være at skal det fungere, så må vi jo ha en helt annen innstilling, en helt annen holdning. Altså åpenhet og deling, og ikke lukkahet og ignoranse, da, som jeg kanskje kan utmåle, vil si at preger deler av våre organisasjoner og vår kultur. Vi må gjøre det helt annerledes. Så det første vi egentlig vedtok etter vi hadde vedtatt at vi måtte bruke Google, var rett og slett at alt det vi gjør, alt det vi produserer, alt det vi sier, all vår kommunikasjon, all vår dokumentasjon, alt det vi gjør, det må være åpent og deles på internett, punktum. Og for noen av oss som ikke vant til å bli eksponert for verdens dom og alt det vi gjør, så må jeg vel innrømme at det var en terskel. Det med redsel man begynner å koste hodet og den type ting. Men som det viser seg, altså, når man har gjort det noen uker og måneder, så går det helt greit. Kanskje han var litt mer nøyaktig. Men så jo... Altså, OpenStack det forferdelig, forferdelig komplekst. Altså, hvis du begynner å regne mengden av komponenter, og da tenker jeg egentlig ikke bare på OpenStack, for du må jo ha ganske mange andre ting innenfor... Altså, du skal ha maskiner, du skal ha operativsystem, og du skal ha installasjonstjenester, og du skal ha disse OpenStack-komponentene, etc., etc. Altså, det blir forferdelig komplekst. Så det tredje som ble vedtatt at alt må defineres i kode. Det ingen vei utenom. Hvis vi ikke gjør det, så vil jo selv den minste lille endring man gjør kunne ødelegge alt om en måned. Og for noen av oss da, som vant til å egentlig bare fikse problemet på veldig, veldig kort tid, så er det en terskel, fordi det man oppdager, og spesielt man ikke er spesielt flink til å skrive kode i utgangspunkt som meg, så kan jeg bruke dager på å fikse egentlig ganske enkle problemer. Og det eneste gode jeg kan si om det at da har jeg jo fikset problemer for alltid. Ulempen jo da at når det den type problemer som du vet at du bare skal fikse den ene gangen, og likevel så må du gå den omveien. Det krever ikke bare selvdisciplin, men til og med selvpisking i noen anledninger. Og det kan også gi deg følelsen av å kaste vekk tid. Selv om sjefen min sier at nei, det ikke bortkastet tid.
Så er det kjennelse nummer 4 da, altså jeg begynner å bli en gammel og gråhåret og gråskjegget mann. Og det betyr jo at jeg har vært med i game en liten stund jeg også. Men når man da skal samarbeide på tvers, så er det jo mengde eksisterende strukturer, sier jeg her. Men når jeg sier strukturer, så mener jeg både tekniske strukturer og organisatoriske strukturer og politiske strukturer. Strukturer på alle plan. Og det fjerde vi nå innså var at hvis vi skal gjøre oss avhengige av hva skal jeg si, lokale forhold, lokale måter å installere ting på, lokale måter å gjøre nettverk på, lokale måter å gjøre ditt og datt på, så vil det bli helt umulig å nå det andre målet vårt, som er at alle som med i prosjektet skal kunne gjøre alt overalt. Altså, når jeg sitter i Bergen, så vil jeg kunne tafse på det som i Trondheim og Oslo. Hvis jeg skulle være avhengig av å ringe rare mennesker jeg aldri har hørt om i Trondheim, så kunne det selvfølgelig blitt veldig vanskelig. Så vi har startet egentlig fra scratch på alle planer. Både organisatorisk, menneskelig og ikke minst teknisk. Så vi forholder oss ikke i det hele tatt til all opparbeidet kunnskap og erfaring og mennesker på de aktuelle stedene. Og det klart, det sånn du kan tillate deg når ingen sier at du må bli ferdig i morgen, hvis ikke går selskapet konkurs. Og det har kostet oss selvfølgelig en del ekstra arbeid. Fordi, og det kommer jeg litt tilbake til, det betyr at du må finne alle verktøyene en gang til fra bånd. Så skal du ha kodedefinert infrastruktur, så må du ha konfigurasjonsstyring. Nå ble det vel veldig fort vedtatt at vi skulle bruke Puppet til det. Man kunne tenke seg andre ting, man kunne tenke seg Chef, CF Engine. Puppet ble valgt hovedsakelig fordi det er veldig bra community rundt det nå. Det er mye traction rundt konfigurasjonsstyring av OpenStack med Puppet. Så det skulle presumptivt da være enklere å finne hjelp i verden når vi ikke får det til. Det andre er at Universitetet i Bergen har et veldig bra Puppet-miljø fra før. Så at vi hadde interne ressurser i hvert fall et sted. Dette falt jo bare som delvis god jord i Oslo for eksempel, der de har basert seg på CF Engine. Men som sjefen min sier, eller som min prosjektleder sier, det bare verktøy, det har ingenting å si. Jeg føler ikke alltid at det sånn. Og det gjør det sikkert ikke i Oslo heller. Og i Trondheim så har jo de basert seg på Chef. Så når vi gjør det på den måten, da, når vi scratcher det som finnes lokalt, så når du står der med dunge maskiner og du må begynne på nytt, så må du ha en eller annen form for automasjon og noen masse støttetjenester. Det ikke bare... Jeg tror folk vil bli overrasket, eller kanskje ikke overrasket, men vi har brukt forferdelig liten tid på OpenStack så langt. Vi bruker mest tid på det, alt det andre. Isolasjonsrutiner, utviklingsmiljøer, testmiljøer, imagebyggingstjenester. Bitte lite mikroskopisk utvalg av teknologi vi lener oss på. Det er sikkert mange som har prøvd Foreman. Eller ingen. Foreman er tjeneste for å installere maskiner, altså fra barmetall til operativsystem, og gjerne da konfigurert med Puppet etterpå. Lett å integrere Puppet Master og så videre. Da gir den deg topp til bunntjenester, alt fra Pixie og DHCP og alt mulig rart du eventuelt vil trenge da.
eller den kan proxy med sentrale tjenester som DNS og så videre. Det ganske greit verktøy hvis du da skal installere veldig mange maskiner fra bunnen av, og det blir, gjør det veldig enkelt å reinstallere. Så når du først har satt opp Foreman, så det faktisk viable å reinstallere infrastruktur. Eller installere. Packer et prosjekt som laget for å lage imager til egentlig ganske mye. Blant annet imager man kan rulle ut i forskjellige skytjenester, blant annet da OpenStack. Og vi tenker at det var veldig, veldig viktig for oss å kunne tilby det til våre brukere, fordi de vil jo typisk ha spesielle behov. Men da kan man lage disse oppskriftene så gjør man kan bygge nye imager med det de eventuelt trenger. Og så kan man bygge de automatisk, og så kan man da sørge for at brukerne har oppdaterte imager som de da kan rulle ut i denne infrastruktur-skytjenesten. Så at man slipper disse her mer tradisjonelle greiene der man må begynne på nytt. Man får baske det med. Vagrant, det mer for utvikling. Hvis du vil ha utviklingsmiljøer opp rast og gå, så Vagrant en programvare for å styre din lokal virtualisering. Da det jo populært med for eksempel VirtualBox. Man kan også bruke en lokal KVM hypervisor hvis man har. Og da kan man med, når man først har satt opp, med relativt enkle tastetrykk, ta opp en hel infrastruktur som kan bestå av opp til flere virtuelle maskiner. Og man kan ødelegge dem og ta dem opp igjen. Ja. Så man kan sitte og grisle og kose seg. Uten man måtte gjøre alt klart hver eneste forbaskede gang. Det har vi brukt en del tid på, for å si det mildt. Men det aller, aller viktigste er selvfølgelig, og det tror jeg mange her kan si seg enig i, uten å tenke seg veldig mye om. Uten versjonskontroll så går dette lukt åt skogen. Og noen av oss, som ikke veldig, altså jeg vil programmere, noen ting jeg mangler jo totalt erfaring, jeg har blitt pisket baklengs og skrikende inn noe som Git bruker. Men selv det har jo gått seg til da, etter hvert. Denne visjonen, det min prosjektleders visjon. Hans visjon å komme inn i enorm datahall med tusenvis av maskiner, og der skal han komme med en laptop og plugge inn nettverkskabel, og så skal han ved hjelp av vår kode kunne rulle ut en hel sky infrastruktur i den hall. Så egentlig vil det aldri bli, men det har gått å ha visjonen i orden da. Så det det nivået vi legger oss på. Hvor mange av dere som bruker Puppet som konfigurasjonsstyringsverktøy? Ja. Hvordan konfigurerer dere sånn, helt sånn basisting som nettverksinterfaces og den type ting? Bruker dere Puppet til det? Det er jo mening, men hvis du skal sette opp din egen Rackspace, så må man jo selvfølgelig konfigurere nettverksinterfaces og så videre. Jeg tror du hadde jo også en vei til. Vel, ja og nei, rett bortsett fra at de maskinene som skal kjøre alt dette her, de har gjerne litt høyere krav enn bare et interface som du åpner med DMC på. Og man kan si mye godt om Puppet, men for min egen del så kan man bli mildt frustrert av og til. For eksempel det å rekkefølge bestemme ting i Puppet, det mente de at det skulle være helt unødvendig. Hele poenget med Puppet for de som ikke har brukt det er jo du skal definere en tilstand, altså slik skal min verden se ut, og så skal du trykke Puppet Apply,
Og så skal maskinen din bli seende sånn ut, og alt skal virke. Og hadde det enda vært så vel. Men det jo lett å forestille seg hvordan virkeligheten egentlig er, og når da forskjellige koder skal appliseres, så er det ofte sånn at denne koden forventer at det finnes en eller annen tilstand fra før. Som for eksempel en forventning om at det finnes slik og slik nettverksinterface. Og når det ikke gjør det, så bare kollapser alt. Og samme gang, mange ganger du trykker Puppet Apply, så insisterer den gjerne da på å apply det ene før den har gjort det andre. Heldigvis, og dette kan jeg garantere at dette ville aldri klart selv, men heldigvis er min prosjektleder veldig flink med en sånn her Puppet, så vi har klart å gjøre Puppet Bootstrap Runs, der vi kan bruke Puppet til å definere for eksempel nettverksinterfacer og en del annen helt sånn grunnleggende konfigurering som de fleste vil velge å gjøre via Kickstart-skript, men nå kan vi gjøre en Puppet Run i Kickstart-skript. Det vil jeg aldri klare selv. Det var et eksempel. Og så er det... Jeg tror nok det er en liten stund til vi kan konkurrere med Rackspace og Amazon når det gjelder mengden utstyr. Og hvor mye vi egentlig skal kunne klare å skalere. Nå har vi utgangspunktet noe utstyr for å få opp en pilot i Bergen, Oslo og Trondheim. Og det er ganske lite utstyr, og da snakker vi 5 compute-noder og 3 lagringsnoder og noen switcher. Men forhåpentligvis vil jo denne koden skalere så mye at når folk begynner å bruke det, så vil penger renne inn. Her er jo tanken at disse forskerne faktisk skal betale etter hva som de bruker. Og så fikk jeg beskjed om i dag at da er september og oktober, da skal det være sånn her pilot. Så det var jo kjekt å få beskjed om. Tidligere har de jo egentlig ikke gitt beskjed om så veldig mye. Men da sa de faktisk i samme åndedrag, da hadde dessverre 4 IT-utøverne bestemt seg for at vi skal være i produksjon i desember. Så... Plutselig, fra å sitte og leke litt og kose seg, så synker alvoret inn. Jeg tror planen her, da, siden de nå plutselig har bestemt seg for at ja, ok, vi må satse på dette her, få det opp og gå. En infrastrukturtjeneste gir jo egentlig ikke noe annet enn infrastruktur, maskiner. Men det jo helt åpenbart at det veldig, veldig mange som har behov for noe som ligger på høyere nivåer, altså for eksempel at du kan få en plattform som tjeneste, at du kan begynne å rulle ut kode og ikke bare få maskiner. Det er klart, hvis du bare får maskiner, så må du i utgangspunktet da fikse ganske mye selv, eller fått noen til å hjelpe deg med å fikse selv. Sånn at du faktisk får gjort noe på disse her maskinene. Det er ikke noe av 100 maskiner hvis du ikke får gjort noe. Eller ikke aner hva du skal få gjort, eller hvordan du skal få gjort det. Men så er det jo de som faktisk trenger maskiner, og det er veldig, veldig lett å se for seg at de egentlig vil ha maskiner, de vil ikke være sånn tullete virtuelle maskiner. Jeg har ikke engang begynt å tenke på hvordan jeg skal integrere det. Det finnes et prosjekt i OpenStack som heter Ironic. Men there are problems. Ikke minst med et par av de andre valgene vi har tatt. Så det blir jo skikkelig spennende. Det er vel HP som lager den med tanke på Moonshot? Det er vel HP som lager den med tanke på Moonshot? Det vet ikke jeg. Det er litt utom 400 armmaskiner i en som de kan gå ut om det. Så nå kjører til VM og kjører faktisk små armmaskiner. Ja, altså hele målsettingen med Ironic er jo at for brukerne skal hele maskinen fremstå som en instans på lik linje med en vanlig virtuell instans. Og rent ytelsesmessig for en del workloads, så gir jo det mening. Vi er sikre derfra. Vi er sikre for ganske mye, for helt annet. Og så er det jo andre igjen da, som er... Altså, vi driver veldig
mange forskjellige typer forskning på UB, og det ikke alle som egentlig... Altså, noen relativt computing-intensive, uten at de egentlig nødvendigvis har massiv lokal kunnskap om hvordan liksom de skal sette opp ting fra bunnen av. De ønsker gjerne litt mer høynivåtjenester, der de kan mer putte inn data, altså computer eller et eller annet spørsmål, et eller annet resultat. Og man kan tenke seg sånne ting kan man jo ha oppå en sånn infrastrukturplattform. Mens infrastrukturplattformen i seg selv ikke nødvendigvis har så veldig stor verdi for dem. Og der ser jeg at det noe helt andre man skal fikse den biffen, hvis den fikses. Og så det behov for opplæring, altså som jeg sier, noen også, nå har jo nettopp, eller nettopp og nettopp, altså i siste måned så har folk fra IT-avdelingen vært ute og faktisk snakket med brukere og spurt hva de vil ha, hva de trenger og sånne ting. Det ikke selvsagt at folk på samme institusjon snakker med hverandre, men det har man altså gjort. Og da har man jo faktisk finnet ut at det jo allerede en del som har i hvert fall prøvd seg med eksterne skytjenester, den type Amazon og så videre. Og så det andre som ikke aner at det finns eller at de vil ha det, men når de får høre om det, så høres det veldig interessant ut. Og de trenger hjelp. Og der kan man kanskje bidra litt mer, det får vi se. Veldig mye om fremtiden, for dette bittelitt i det blå. Annet enn at man nå har bestemt seg for at man vil ha det. Og dette her med sektorsamarbeid, altså nå har man plutselig finnet ut at siden verden veldig kompleks, og alle IT-avdelingene sitter med veldig sånn tradisjonell silobasert organisering, der man har store problemer med å bemanne nok alle disse forskjellige feltene, fordi det må være minst to, og gjerne flere, og alle skal bare jobbe med en ting, så har man da finnet ut at sektorsamarbeid er eneste måten å løse problemene på hvis vi skal ha vår egen infrastruktur og IT-avdelinger i fremtiden. Og der har vi jo faktisk en del eksempler på, i hvert fall ett eksempel. Vi har et prosjekt som heter UHAD, eller Active Directory i universitets- og høyskolesektoren. Og de har da faktisk klart å federere Active Directory på en stor mengde forskjellige institusjoner i UHA-sektoren, inkludert UiB. Og da har vi jo plutselig mulighet til å kunne opprette tjenester med en felles autentisering, altså felles brukerdatabase. Og så har du har unnet noen tjenester, som Feide, som en veldig velkjent tjeneste, der man nå har utviklet en del nye funksjonalitet. Nå har man et prosjekt som heter Feide Connect, som gjør det enklere da, å bruke Feide til å autentisere tjenester, og planen vår vel egentlig å bruke Feide Connect, med mindre enn noen sier til oss at vi må bruke UHAD i dette prosjektet. Så har jeg brukt litt kortere tid med deg, men vi på GitHub, Nordkamps, det ikke jeg som finner på det, Kamps, Culture, Automation, Measurement and Sharing, Nord, så är det någon som har spørsmål? Jag skulle säga si lite mer Cumulus Linux. Ja, men som generellt i folk till hur du tänker att detta ska bygga upp infrastrukturen från grunden av. Det intressanta är ju hur du genom koddefiniering faktiskt kan sätta upp absolut all infrastruktur och inte se bara komma till en switch och vi har sagt lite om detta förr men det är intressant. Ja. Er det noen her som har prøvd ONI eller eventuelt Cumulus Linux? Nei? Ja, men jeg kan bruke det som eksempel egentlig, fordi vi har kjøpt noen switcher som heter Dell S4810N, som 10 gig switcher, og jeg tror sånn fysisk hardware-messig så det nok ganske sammenlignbare med typen Nexus 5500 eller noe, i hvert fall samme chipset i de. Når du kjøper de, så har de installert på noe som heter ONI-installer, eller Open Networking Installer Environment. Og det første, det veldig, veldig sånn, en veldig rudimentær sak, og det første gjør når du da setter strøm på den og nettverkskabel, at den vil
gå på nettet via DHCP og prøve å finne en adresse den kan hente en installasjon fra. Og da kan man jo på DHCP-serveren så kan man jo da filtrere på det som kommer inn. Og så kan du da sende den for eksempel en Qulus Linux image. Og så laster den ned med enkel TFTP, installerer denne Qulus-imagen, men det kan også da være andre operativsystemer. Installerer dette her, Qulus Linux, booter, og så når da Qulus Linux er ferdig bootet, så vil den igjen bruke DHCP til å finne et installasjonsskript, altså bootstrap-skript. Så da kan du da basert på type modell og så videre tilby dette her installasjonsskriptet som du da henter ned via HTTP eller FTP, alt ettersom. Og da kan du da begynne å installere, da kan du installere Puppet, og ja, du kan jo selvfølgelig gjøre hva du vil, det er en enkel skript som bare dunker igjennom. Og da har du jo egentlig uten å gjøre så veldig mye annet enn å skru på switchen og sette i nettverkskabel, så har du jo fått en plutselig en maskin som opererer av egentlig så virksomhet som en annen Linux-maskin. Som plutselig heller vil be om sin konfigurasjon via Puppet. Og sånn vi har satt opp koden, så er alt basert på roller. Altså vi har et hierartre der ting er basert på lokasjon og rolle. Og da er det jo da i utgangspunktet sertifikatnavnet til Puppet-klienten, som hvis han ikke har noen, prøver å bruke DNS for å finne ut av. Så vil den da finne ut, oi, jeg er en sånn her network node type ting. Og da vil den applisere den delen av Puppet-koden. Så på den måten kan du si at altså, fra steg til steg til steg, fra liksom ingenting til en fullt installert switch med der portene har en definert konfigurasjon i den koden, så har det ja, kommet opp hands-off da, kan du si. Og sånn er det da på samme måte med for eksempel compute-noder, altså da har plutselig 10 maskiner som skal bli nye compute-noder. Så første gang de kommer opp, eller når du skrur dem på, så vil ja, det første vi må gjøre er jo faktisk å drite og pixie-boote. Men vi pixie-boote maskinen, og akkurat vi har inngått en sånn avtale, samarbeidsavtale med Dell da. De får lov å skrive godt om seg selv i vårt navn. Og så har vi fått en del billige hardware av det. Så nå har vi Dell-maskiner. Så det første vi gjør når vi har montert maskinen er å stikke en sånn her liten USB-stikk vi har som konfigurerer BIOSen via iDRAC, sånn at den alltid nettbooter. Så det første som skjer da når maskinen nettbooter, da er det den Foreman-serveren som svarer. Og da vil jeg se på MAC-adressen om dette er en kjent Pixie-klient eller ikke. Og hvis det ikke er en kjent Pixie-klient, men det er en Pixie-klient, det vil si at den har fått en annen henvendelse enn disse ONI-switchene, så vil den tilby denne maskinen å boote over nettet med en såkalt discovery image. Og det discovery image gjør en inventory på maskinen og rapporterer inn da til denne Foreman-serveren hvordan maskinen er, nettverksinterfacer, disk, etc. etc. Og så når disse maskinene har gjort det, så kan du gruppere dem og si at dette skal bli compute-noder. Og siden det er Foreman som installerer disse maskinene, så ja, trykker inn CentOS, Puppet, etc. Og så setter den da korrekt sertifikatnavn, som er da basert på lokasjon og rolle. Vi har valgt IATA flyplasskoder da, som lokasjon, så vi har BGO her.
Så BGO Compute et eller annet under. Så vil Purple konfigurere den som en compute-node. Så det er arbeidsflyten I en avgjørelse. Rollebasert Hera og Puppet og Foreman. Det en hovedsak I det. Det et godt svar, eller det en andre oppfølging? Andre? Tommel opp. Spørsmål? Ja. Ja, altså hvordan et samarbeid, altså jeg antar at det blir 3-4 forskjellige kluster rundt om her. Mm-hmm. Hvordan et samarbeid mellom, da kan du flytte maskiner mellom universiteten da og sånt? Vi har lovt heldigvis relativt lite, sånn på kort sikt. Det vi har lovt at vi skal replikere data og maskiner mellom lokasjonene ved APSF. Vi har ikke sagt at du skal kunne flytte instansen din I fart fra Oslo til Bergen, men vi har forstått lovt at hvis du slår dem av, så skal du kunne slå dem på en annen lokasjon. Og da bruker vi den replikeringen. Det det eneste vi har lovt, samarbeidet mellom de lokasjonene. Så har jeg alltid IP-adresser, altså IP-connectivity jo ja. Det jo det store spørsmålet. Og det faktisk så store spørsmål at vi ikke har blitt helt enige. Noen sier at vi, altså sånn det I dag, så har Universitetet I Oslo, Universitetet I Bergen, Universitetet I Trondheim, eller NTNU, har sine egne IP-ranges. Det vi har sagt I prosjektet at vi ønsker at Uninett skal gi oss en egen blokk, så at vi har de samme IP-adressene, enten du I Trondheim, Oslo eller Bergen. Politikk. Krangel. Det svaret har vi har ikke fått det svaret. Vi har bare fått svaret med at ja, dere kan få sånne adresser, vi kan få sånne adresser, dere kan få sånne adresser, men vi får det altså ikke fordi folk ikke helt enige. Her det litt politikk, fordi hvis du plutselig ikke har det to ting. Noen har begynt å snakke om JUS. Fordi et forslag var jo at du kunne ha Universitetet I Bergen adresser I Oslo. Teknisk sett så ikke det noe problem, men juridisk sett så var det et kjempeproblem, så det ble forkastet. Men så det jo da, hvis du må ha Bergen, altså UiB-adresser I Bergen og UiO-adresser I Oslo, og så vil du flytte greiene dine til Oslo, eller til Bergen, gir jo ingen mening. Og derfor ønsker vi selvfølgelig oss unettallokerte adresser som hva skal vi si, nøytrale I den forstanden. Så det blir jo veldig spennende. Det vi egentlig ønsker oss jo å tilby IPv6-adresser. Uansett hvordan skulle du vende på det, så IPv4 har visse skaleringsproblemer. Ikke minst fordi selv om, altså bare Universitetet I Bergen har jo over 65 000 IPv4-adresser, Vi bruker ikke mer enn, tror jeg, 12-13 tusen av dem, hvis jeg ikke husker feil. Men problemet jo at måten ting organisert på, du har satt, altså man har satt opp masse ganske store blokker, gjerne fordelte bygg eller fordelte organisasjoner, og så bruker de, altså de har gjerne fått 250 og noen adresser, men de bruker gjerne liksom 13 av dem. Men det betyr jo ikke at jeg kan bruke de 240 andre. Altså IPv6-implementasjon jo ikke akkurat noe som har gått så fort som noen tenkte kanskje for 10 år siden. Men man kan godt tenke seg at denne type infrastrukturtjenester kan bli en sånn IPv6-killer-app type ting. Og det ville I hvert fall spart oss for en del problemer, og ikke minst når det gjelder både politikk og skalering for sånt. Men det IPv6 har sine sider, det også. Så. Det et svar? Andre spørsmål? Kan du si noe om
hva det betyr å være i produksjon på slutten av året, og hva er det som skal være i produksjon. I og med at det er litt sånn fussy prosjekt, så hvilken tjeneste du skal være på. Ja, nei, altså der er det nok også sånn at vi som har bestemt at vi skal være i produksjon, heller ikke helt vet hva det innebærer. Og de vet kanskje ikke nødvendigvis 100% hva som skal være som minimumskrav til produksjon. Hele tankegangen i vårt prosjekt er MVP, Minimal Viable Product. Vi har ikke sånn veldig sånn beløftige ting om at vi skal få til det og det og det og det med en gang. Og i den grad vi klarer å levere noe i produksjon til desember, så blir det et minimal viable product. Og da er det det eneste, som jeg sier, altså vi må få til de tingene vi har lovt, når vi er inne på dette med den datareplikeringen, for eksempel. Sånt må på plass. Og så må det jo åpenbart være sånn at disse instansene må kunne komme på nett. Men bortsett fra det så har vi jo egentlig ikke lovt noen ting. I utgangspunktet lovte vi at de skulle kunne logge på med Feide, men det ble også da lovt av Udnet at de skulle fikse en sånn integrering, og de skulle fikse alt det Feide-greiene, men de skulle jo til og med bidra med 100% årsverk. Så langt så gjør de jo ikke det. Og jeg kan ikke integrere greiene med Feide, altså jeg har det jo ikke. Så vi får se. Dad, jeg veldig glad for at du stilte det spørsmålet. Vær så god. Takk. Ja. Har dere tenkt på hvordan brukere skal bestille maskiner? Altså, har dere laget noen grensesnitt for de eller brukere eller Horizon? Vi skal bruke Horizon. Og vi skal tilby API, og vi skal tilby kommandolinjeverktøy. Tanken er, altså i første omgang så blir det sannsynligvis en litt sånn begrenset tilgang. Vi ønsker å gi tilgang til folk som allerede har erfaring med bruk av denne type tjenester. Og vi kommer til å forhåndsdefinere dem. Fordi det finnes ingen gode mekanismer der man liksom ut av det blå kan tenke seg å gi en eller annen form for godkjenning, så jeg tror i første gang så kommer vi bare til å definere noen få prosjekter og hvem som kan være med der, og så får de logge seg på å konsumere, men vi har ingen utgangspunkt, ingen idé om å prøve å gjøre noen ting annet enn mest mulig default, altså med Horizon og andre verktøy som følger med. Så har på sikt, ja, det er veldig uklart på hva på sikt er, og det kommer sikkert å være litt brukerbehovsstyrt. Det som også er en sånn annen greie med denne type tjenester, er jo ønske om å kunne flytte tingene dine til andre tjenester. Integrere dem med både public and private clouds og andre ting, sikkert VMware-anlegg rundt om what's not. Og der kan potensielt Dell komme inn i bildet. Da er vi igjen vekke fra 100% open source and free software. Hvis behovet melder seg, så er det mulig at vi kommer til å kjøre en sånn Dell-sak som kan, om ikke integrere, så i hvert fall lage en gateway mellom vår sky og andre skytjenester rundt om i verden. Det får vi se. Hvis det ikke er behov for det, så er det ikke behov for det. Hvis det er behov for det, så er det mulig å gjøre det. Ja. Men vi lager minst mulig selv. Helst ingenting. Vi har snakket litt om en del av disse tingene, for det er interessant det du snakket om begrenset tilgang. Sånn, jeg vet ikke om du har tenkt noe videre på det, men kanskje vi egentlig sa det ved det siden du snakket om å begrense tilgang. Dette med å kunne gi brukere tilgang til å både skape og destruere i kod, maskiner, tjenester, programvare og data. Det har jo også en del implikasjoner på datasikkerhet. Å beskytte brukerne mot seg selv er kanskje altså, jeg tenker kanskje derfor jeg begynner å tenke i første omgang å ha folk som har kompetanse og som kjennskap til disse tjenestene allerede. Men har dere tenkt noe sånn på en sikt på, eller litt fremover på hvordan man skal ivareta datainfektivitet?
Ja, jeg glad for at du stilte deg spørsmålet. De jeg også følger med i media har jo sett at ikke bare Universitetet I Bergen, men også en del av våre søsteruniversiteter har kommet under en viss kritikk, blant annet på grunn av datahåndtering. Og ønsket her jo da åpenbart at vi skal lage en sånn veldig privat sky, som så privat at brukerne da ikke kan rulle data frem og tilbake. Det en del av det større prosjektet som foregår på UB, og så har de tilsvarende inne I Oslo, som går på sikker databehandling. Altså vi har litt mer lukka systemer der forskerne kan bearbeide data som gjerne sensitive. Nå vet jo dere like også meg at tekniske løsninger vil aldri hindre folk I å dele data. Så den siste saken for UBs vedkommende, så var det jo det var ikke noe teknisk svikt. Her var jo helt medvitent våre egne forskere som var så oppsatt av egne resultater at de delte ut all datamaterialet sitt, sånn at andre også kunne være med og reprodusere resultatene, sånn alle som forskning pågår. Jeg lurer på håpet til universitetsledelsen at hvis du har et teknisk konsept som sikkert nok til at man faktisk lovlig kan bearbeide data som sensitiv, også bidrar til at de forskerne som bruker dette systemet tenker seg om to ganger før de tar de samme dataene og sender over fjellet. Neste gang I hvert fall. Men da jo også håpet at denne kodebasen vår da, skal kunne gjøre det relativt enkelt å deployere en OpenStack installasjon inni dette sikre konseptet. Som Universitetet I Bergen nå har døpt til SAFE. Sikker, akademisk, data, et eller annet ting. Ja. Jeg sa det, sikker på det data, SAN, SAFE. Dere tar tegninger. Så det vel det beste jeg kan svare på det. Altså bortsett fra det så har ikke vårt prosjekt hverken provisjon eller ønske om å prøve å begrense noen. Annet enn at vi I utgangspunktet har en begrenset teknisk infrastruktur I forhold til mengde og så videre. Og en del manglende funksjonalitet på grunn av umodenhet I kodebase. Reiser du deg for at jeg skal slutte å snakke? Jeg reiser meg fordi det nærmer seg tiden. Ja men... takk for meg. Takk for forelaget. Og så hadde vi annonsert på Facebook og I huset andre sosiale nettverk at vi hadde en OpenStack t-skjorta la det ut til de som meldte seg på der. Så det tenkte jeg skulle gjøre. Det var ikke så veldig mange, nei. Stakk av med deg.